Vil du ha sjokoladekake, eller vil du ha bolle? Jeg tror jeg tar begge deler, ja. Du må nesten velge en av dem, altså. Er det slik at man aldri kan få pose og sekk her i livet? Jo, gutten min. Noen ganger, så. Akkurat nå får du faktisk i pose og sekk hos Sigdal. Sjeldent gode priser på kjøkkenet du egentlig vil ha.